Tar du bort mine lidelser, knekker du også min kunst. Da Munch trådte inn I offentlighetens lys, representerte han noe helt nytt innen malerkunsten som folk ikke hadde sett før. Det norske publikummet var ikke vant med denne typen bilder, og synes Munchs kunst var vanskelig å forstå. Maleriene så halvferdige ut, fargene dystre og penselstrøkene grove. Det var først og fremst ikke motivene det var noe I veien med, men den provoserende teknikken. Bildene sjokkerte publikum, kunstkritikerne gikk av hengslene, og det var vill oppstandelse. Om en av utstillingene skrev Aftenposten blant annet. Utstillingens publikum går selvfølgelig ikke med på sådan galskap. Man kommer nesten aldri forbi bilder uten at det står noen og ler av det. Kunne han ikke heller male menneskene og tingene slik de så ut på ordentlig? Nei, Munch kunne ikke det. Gjennom hele sin kunstnerkarriere skulle Munch stadig utvikle og endre stil og teknikk. Han hadde et sterkt behov for å uttrykke seg gjennom tekst og bilde, noe som resulterte I en enorm produksjon av malerier, brev og dagboknotater. Man skulle jo tro at han ble satt ut av å få så mye kjeft og dårlige kritikker, men det kan virke som han heller ble motivert av å møte motstand. Munch trodde på sin egen kunst og sitt eget uttrykk. Alle som bemerket seg ved å være annerledes på den tiden, måtte være forberedt på å bli møtt med skepsis. Det gjaldt selvfølgelig ikke bare kunstnere, men også vitenskapsmenn, forfattere, akademikere, politikere og kjendiser. Sånn det vel nå også. Folk flest skal ikke gjøre så mye rart før det blir kommentert, ledd litt av eller vekker misunnelse. For vi blir jo gjerne litt misunnelig når noen stikker seg ut med en kul holdning eller et stort talent. Munch eller myte? Munch var gal. Munch hadde folk I familien sin som slet med psykisk sykdom. Den ene søsteren hans bodde store deler av livet på psykiatrisk institusjon, og Munch selv var også åpen om at han tidlig strevde med sitt. Han jobbet utrolig hardt, og malte masse for å bli så god han bare kunne, og satte seg under et voldsomt press for å nå målene sine. Han var ikke alltid så flink til å ta vare på seg selv og leve sunt, og ble innimellom det vi I dag kaller utbrent. Munch hadde selv noen runder innom behandlingsbenken på begynnelsen av 1900-tallet, men veien lang fra sammenbrudd til galskap. Munch var altså ikke gal, men han var klar over at sinnstilstanden hans hang sammen med kunsten, og han skal ha sagt til legen sin, «Tar du bort mine lidelser, knekker du også min kunst.» Det altså en myte at Munch var gal, men han var svært ærlig om angst og vonde følelser. Maleriet Skrik, Munchs aller mest kjente bilde, kjenner du sikkert til. Akkurat dette bildet det mange som assosierer med nettopp angst og redsel. Og Munch hadde en evne til å gi oss et bilde av disse følelsene. Han malte denne typen bilder for at andre skulle se at de ikke var alene om å ha det vondt. Skrik har ofte blitt brukt I sammenhenger og situasjoner hvor disse tilstandene tema. Og det har bidratt til å holde liv I oppfatninger om Munch som en litt smågal kunstner. Det at vi har blitt mer vant til å snakke om mørke følelser og egne problemer har også bidratt til at det enklere å spøke med. Kanskje det nettopp derfor Skrik blir brukt så mye I helt andre sammenhenger enn Munch hadde I tankene.